dere har lest dette Donald Duplo her sånn 18 ganger. Det så kjedelig her. Skal vi gjort en dritt hele dag? Ah, det klokka 7, da begynner jo kvitt hele dobbelt da. Jeg har jo alt begynt for... Ja. Ja, da må vi gå. Og dessverre så gikk jo man ut da, og... Men nå, alle kjente og kjære serie, så kan dere være på konkurranse her. Og da kan dere vinne 365 000 kroner. Wow. Hvis dere ringer inn da, da kan dere bare sette i gang. Telefonnummeret er 22 22 22. Og da kan dere ringe inn fra nå da. Oi, ja, mitt navn Falk. Falk Harebanden. Ja. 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 Ja, altså, ja. Sett meg på nå, ja. Jeg venter. Følg med ja. Ok. Og nå har jeg fått høre at vi har en deltaker med oss her. Hvem vi har på tråden? Falk Harebanden. Nå hører jeg litt dårlig. Kan du si navnet ditt en gang til? Falk Harebanden. Falk, ja. Falk har vi med oss her. Er du klar, Falk? Ja. Det bra, altså. Og da kommer spørsmålet. Zebraen svart med hvite striper, eller hvit med svarte striper? Hvit med svarte striper. Det riktig! Og da vinner du 365 000 kroner. Det var hyggelig, Falk. Det var utrolig! Kan du gå og hilse? Ja, hilse til mamma og pappa. Ja, det var nok det. Da sier vi takk til deg. Ha det, da. Ha det. Ha det fra Bytte med dobbelt for i dag. Da skal vi... Jeg vant! Jeg vant! Jeg rik! Jeg jo stygt rik! Penger, sier jeg dere. Rik som bare det. Ufattelig. Verden er en svamp på hundet mitt. Er det ikke Knut Bjørnsen? Er det Knut Bjørnsen? Ja, det Knut Bjørnsen her. Hvor det? Der har du sjekk. Er det sjekken som jeg vant av deg, sa? Sjekk på 350 000 kroner. Ja, 365 000 kroner. Og enda mer. Ja, og det er altså tilegnet til deg, bare til deg. Bare til meg? Ja. Herlig. Mm. 365 000 til Falk Harebanden og meg? Skriv ikke... Ja. Jeg er så glad. Ja, det er bra å høre. Takk skal du ha, Knut. Da sitter vi her da. For siste gang. Ja, siste gang på denne kassetten her. Vi skal... Det var nemlig den siste filmen, for vi har ikke mer plass på båndet. Det er vemodig, det er det. Ja. Vi har pyntet oss greier, vi har jo sløyfer på oss da. Det ble 10 filmer, det passer jo liksom bra. Ja. Eller det vil si, 9 filmer pluss et pauseutgave på grunn av skits. Ja, tannene altså sånn. Ja. Den siste filmen den heter jo da, som kjent, Falks... Heldige Falk heter den. Heldige Falk. Ja, og da skal vi vel... Den får et terningkast. En til. Fem! Fem, altså. Fem, ja, det var bra. Ikke, det var feil. Det sto nemlig en først, men det kan jo ikke være riktig, da. Nei, du vet... Det er vært for dårlig gjort mot oss nå. Man kan ikke stole på sånn terning. Nei, det er helt stolen, tenker jeg, altså. I din Hongkong. Ja. Ja, hva skal vi si? Det er trist for oss, altså. Nå har vi holdt bare 90 minutter og hatt Oscar og Bard, Dabar og Tidskjermen, Kjellum, en farlig oppdrag for dagspressa, Abraham og Skattekartet, og pauseinnslaget, The Spaceman and Guard, Inspirasjon og Heldige Falk. Og som dere så hadde vi ikke noe mellomsnakk fra Nei? Inspirasjon og denne filmen. Det var fordi vi valgte å spare det, og så får litt ekstra langt snakk nå. Så... Jeg håper dere har koset dere når dere har sett på oss her. Håper dere har syntes det har vært viktige og interessante minutter og... Har lært mye. Ja. Og det har vært interessant, det håper jeg. Så vi kommer tilbake. Ja.
det gjør vi. Vi har en film til på gang. Ja, den skal vi starte på om ikke så lenge. Vi skal ha litt økonomiske ting nå da, for å få I gang neste filmen. Så vi regner med at den blir like bra, ikke? Nesten. Og som dere kanskje la merke til, så var det en veldig fin innledning på den der... Ja, det, den det var klart det måtte bli fem når det var så bra. Ja. Det var litt tøff den der, når det sto heldige folk, ja. Ja, ja, bare så vi... De røper ikke hvordan vi får til det. Nei, det... Det en hemmelighet. Ja, som vi sikkert skal få mye nytt av videre. Ja, skal vi kanskje finne på noe litt moro og sånt til slutt? Ja, det gjør vi. Bra, ja, det. Kjempebra, ja, det gjør vi en gang til. Artig det greiene der. Ja. Skal vi prøve noe annet også, helt sånn helt til slutt? Det gjør vi. Harbalden greier. Vi overdrever det greiene der. Vi ble jo borte. Ja, men... Det gjør ikke noe. Det gjør ikke noe nå, da. Så da får vi bare, mens vi ser det her, så kan vi si at kassetten slutt, og vi kommer tilbake. Ja, ha det bra. Ha det.